Biff nummer 20, Lese Kohonen. Vi har Odar og Biff. Vi kan fortsette her. Vi har samme basene, så vi kan addere deres. En halv. Addere med fem halv. Jeg liker med åtta. Så har vi x opphøyt til 6 dividere med 2, 3. Jeg liker med åtta. Ser du at jeg må se ha likadan eksponent, så har jeg 2. Multiplisere med 2. Multiplisere med 2. Det også 8. Som jeg gjør det der. X opphøyt til 3 er like med 2 opphøyt til 3. Så at når jeg tar tredje roten ur til båda. De tredje roten ur altså. De tar hverandre, så har vi x er like med 2. Tar vi med y nå da. B. Så har vi i er like med en tredjedel, er like med 4. Så at om jeg vil gjøre i til 1, så opphøyer jeg den med 3. Båda led. Så at en tredjedel av 3 1. Så har jeg bare i på høyre ledene. 4 opphøyer til 3. 4 ganger 4 16, ganger 4 64. Så det 64.